Stavanger, the most beautiful city in the world. Stavanger får tre dager med oppholdsvær og litt sol. Og ja, jeg skal ikke si at det blir varmt, men på mandag så stiger det i hvert fall opp til 19 grader. Men det bikker ikke 20, så det blir ikke akkurat sommervarme. Og så kommer regnet. Oi, oi, oi. Det er bare trist å se. Og ingen varme heller å spore. Dere ser gjerne at temperaturen har steget i Spania, men ikke til noe sånn dramatisk nivå. Det ligger rundt 33-35 grader på dagtid, og det er jo bare nydelig. Ha en riktig, riktig god lørdag, selv om det ikke blir så alt for varmt i Stavanger. Det er i hvert fall noe det at det ikke skal regne i det minste. Da er det opp til deg og meg hva lei allting skal ta. Og husk på deg som Lenin og Marx og Mao sa. Og dra til helvete. Ja, dra til helvete. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gul.